Takk, president. Det er viktig å ha en helhet når vi snakker om det temaet her. Både tidlig innsats, som handler om at 9 av 10 menn oppdager det med en tilfeldighet, som handler også om forskning og metoder vi tar i bruk, som handler om hva slags informasjon vi gir til menn. Det handler om trygg behandling. Det at vi kanskje klarer å redusere en del behandlingssteder for å øke kvaliteten og sørge for sterke fagmiljø. Og så handler det om god oppfølging, fordi at vi vet at menn som også rammes av prostatakreft er også i risikoen for andre diagnoser og andre sykdommer. For eksempel så er det også sånn at det er, som jeg sa i mitt innlegg, 60 000 menn som lever med diagnosen i dag, og 10 000 av dem går også for eksempel på hormonbehandling, og det vet vi har flere bivirkninger, som både depresjon, hjertesykdom og hukommelsessvikt og andre sykdommer. Så det er viktig at vi ser en helhet på det her. Og PSA er også en test som har skapt diskusjon, og vi skal ikke ta lett på å bare innføre screening i Norge. Det skal være faglig vurderte anbefalinger som skal komme der, og hvordan du skiller da menn som vil ha nytte av det, og menn som kan ha gode levevilkår uten behandling. Men det er også noe med å se på den utviklingen som nå er i Europa, som EU-kommisjonen, som jeg også viser til i mitt innlegg. Og EU har et veldig fint ord på det. De sier det at det er screening more, but screening better, som handler nettopp om å utvide det som handler om å oppdage kreft tidlig, men sørge for at den screeningen de gjennomfører er så trygg som mulig. Og min ambisjon, president, det er jo det at når vi i Norge er i verdenstoppen på tilfelle av prostatakreft, så er også min ambisjon at vi skal være i verdenstoppen når det handler om forskning på tidlig oppdagelse av prostatakreft, på god behandling og på god oppfølging, nettopp fordi at det er den kreftformen som er vanligst, og nettopp fordi at vi er i den verdenstoppen som vi er. Göteborg-studien har vært gjennomført i 22 år, og har vist en 48% reduksjon i dødelighet. Og det er den type studier vi også må se på mer i Norge, og det er også det som er intensjonen min med å løfte den debatten her, og interpellasjonsdebatten her, fordi at vi trenger mer oppmerksomhet rundt det her, og vi trenger å gjøre mer, president, for å sørge for at de som får prostatakreft oppdager det tidlig og får god behandling. Så det blir litt sånn oppfølgingen til statsråden, hva vi konkret kan gjøre i Norge fremover for å bidra til tidligere oppdagelse, tryggere behandling og god oppfølging på det som faktisk er den vanligste kreftformen i Norge, og en statistikk som vi er nødt til å gjøre mer for å forebygge i kampen mot prostatakreft.